Jeg skal ta lupen. Ok. Hei Nina, hvor du nå? Tusenfryd! Jeg har fått premie for at jeg klarte å vinne de andre tingene som jeg var nødt til å gjøre. Jeg har veldig lyst til å vinne en bamse. Jeg har lyst til å kjøre sånne barne-marihønne. Oi! Barn i meg lever. Så dette er ikke skummelt? Dette er min type oppdagelsesferd. Jeg vil veldig vinne bamse. Jeg prøvde. Det gikk skikkelig dårlig. Kan du kjappe deg? Dessverre ingen. Nei! Det var veldig nærme, men det ble så ingenting. You won! Jeg var så lakket deg. Krode? Frank. Ja. Hvordan har dagen vært? Helt fantastisk. Vi har gjort alt i mitt tempo. Vi har bare gjort ting som jeg synes er innenfor. Ingen ekstreme ting har skjedd. Jeg vant den. Det ble ingen bamse. Men det ble sukkerspinn.